Ja, velkommen til møte i kveld igjen, og vel møtt i Jesu navn. Kjekt å se dere alle sammen, og at det noen yngre også her i kveld, det var veldig kjekt. Ja, som dere sikkert har fått med dere, så er nådens makt, som er da emne og overskrift for disse møtene. Og jeg har hatt samme teksten hver kveld, og da skal vi fortsette med i kveld også. Så nå har jeg hatt tre møter over ett vers, så nå får vi prøve å fortsette litt lenger, og prøve å få det til, se hvordan det går. Det er da Paulus brev til Titus, og i kapittel 2, vi har tekst, men vi skal be sammen før jeg leser. Kjære Herre Jesus, takk for at vi får være her i ditt hus, og her er vi samlet i ditt navn og om ditt ord. Gi oss av din gode hellige ånd. Da trenger jeg som skal stå her, og da trenger den enkelte som skal høre, at det kan bli til gagn og til hjelp for den enkelte, og alt det er der for deg. Og så vet du, vi må sukke og be også i dag, ja, hver dag, om det ser så vondt i denne vero. Og vi fikk høre om at det var krig før, og det er det nå også. Så ber jeg deg at du må styrke dine, og ja, du må beskytte, du må hjelpe, og du må styre, kjære Herre Jesus. Vi forstår så lite av dette. Må du få din vei og din vilje. Amen. Ja, skal lese da teksten vår fra Paulus brev til Titus i kapittel 2 og fra vers 11 i Jesu navn. For Guds nåde er åpenbæret til frelse for alle mennesker. Han oppser oss til å fornekte gudløse og verslige lyster, og til å leve sedelig og rettferdig og gudfryktig i den verden som nå er, medan vi venter på den selvvona og åpenbæringa av den store Guds og vår frelser Jesu Kristi herligdom, han som gav seg selv for oss, for å løse oss ut fra all urettferd og rense seg et eiendomsfolk, et som med ihuget gir gode gjerninger. Ja, Guds nåde, den er åpenbæret til frelse for alle mennesker. Og da har jeg jo hatt fremme her disse kveldene at Gud vil at alle mennesker skal være frelst, og at du også skal være frelst. Og det skjer ved å høre om Jesus, høre Guds ord, og fatte tillit til det han har gjort, at det gjelder for meg. Ja, da sier Bibelen at mennesket blir født på nytt ved Guds ord. Men vi kan også tenke lenger fram og tenke frelse helt fram til himmelen, da å være rettferdig for Gud, altså like hjem til himmelen. Det er det som er målet, og jeg har sagt det før også, og det må være målet for møte, altså. At mennesket blir frelst, og egentlig skulle det være et mål for hvert eneste møte. Og da må vi tenke på og be om at det kan skje, at mennesker får høre Guds ord, så de får tro seg frelst. Men fordi ingen kan være rettferdige for Gud ved lovgjerninger, har Gud åpenbæret, snakket jeg om i går da, sin frelses vilje og sin frelse, og han har åpenbæret det i ordet eller i Bibelen. Når vi leser om det som skjedde, ikke sant, om Jesus på Golgata for eksempel, så har han åpenbæret sin frelse i Bibelen. Men også at dette som da er åpenbæret for oss og beskrevet for oss i Bibelen, det må også være åpenbæret for det enkelte mennesket. Snakket om at det er et dekke, vet du, som ligger ved hjertet der når Moses leser den. Men må Herrens ånd ta dekket bort, så syndere får se at det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. At det gjelder meg også. At jeg skal få komme til himmelen sånn som jeg er. Og da er det, som jeg har nevnt mange ganger, det er det viktigste av alt. Så evangeliet, der må være åpenbæret for den enkelte, for at han kan gi del i det evige livet.
For av nåde er det frelste ved tro, og dette er ikke av deg sjølve, det er Guds gåve. Det er ikke av gjerninger, så ingen skal rose seg. Og det som tror på Jesus, blir rettferdiggjort det, ufortjent, uten at de har fortjent det, av hans nåde ved utløsninga i Kristus Jesus, står det. Og det finnes altså ikke noen ting som er større. Og når da evangeliet går opp for hjertet, ja, da kommer freden, og da kommer takken og lovsangen. Og det er så mange vitnesbyrd om det, at ja, jeg kunne sagt mye om det, og det er sånn som du kjenner til også. Mennesker som gjerne forteller om det, at de er i tvil, og de har levd et liv liksom i verden, som vi sier, og verslig og syndikt og slik. Og så begynner de å søke og lete, kanskje i fremmede religioner og alt, og så får de ikke fred. De er så urolige og søker og leter. Og så får de høre om Jesus og forskjelligvis da, for å ta tillit til det som han har gjort. Og så får de ta imot dette, og da får de fred. Og det er så forunderlig å høre eller erfare, få oppleve slike vitnesbyrder. Altså. Og jeg tenkte på David. Du vet at David, han ja, var jo konge i Israel, ikke sant? Men det var jo en gang at han var så fristet, ja. Det var en kone som ikke var hans, og så tok han den som si kone, og så fikk han mannen hennes drept, og så når hun ble gravid, da, så var det liksom da at det var han mannen sin son, da, ja. Det kan jeg kjenne historien, sa det litt bakvendt. Men, og det var jo vondt, det som David hadde gjort, det var vondt i Herrens øyne. Og så kommer Nathan til henne og forteller en historie, vet du, om det var en mann som de tok lammet til denne mannen som var så fattig. Men den mannen som har gjort det skal dø, og så sier Nathan til henne, du er mannen. Og da skjønte David at han hadde syndet. Men vi kan si, David, han trakka skikkelig ut i med begge beina og velse da. Men så vendte han seg til Herren, og så ropte han til Herren, står det i salme 40. Og da sier han at Herren, han dro meg opp av den tynende grava, av det bottenløse dyret, eller den djupe gjørma. Han sette mine føt på fjellgrunn, han gjorde mine steg støe. Han la en ny sang i min munn, en lovsang for Gud. Mange skal se det, og ottast, og setter seg litt til Herren. Og så sanner David sin synd, og så sier han, og du let frelses jubel lya ikring meg. Ha en liten sak her. Det var en som sa til meg, du er vel klar over at navnet ditt står i Bibelen? Ja, nå skal du høre hvordan jeg vil lese det. Ja, der står det sånn. Han sette mine føtter på fjellgrunn. Han gjorde min gang stø. Ja, fikk du den. Men da står sånn. Han gjorde min gang stø. Ja. Og så la han en ny sang i mitt hjerte. En lovsang for vår Gud. Og da må det også være noe for å si det sånn, som de andre også ser og legger merke til. Noen eksempel på dette. Det er jo noen land, vet vi, der de har der muslimene som styrer, ja, det er muslimsk. Og noen de innfører såkalt sharia-lov, og da må disse damene da spesielt gå tildekket, helt tildekket. Det er ikke bare det at de skal ut på hovedet hijab, men de skal enda til å gå i sånn burka, som de sier, visst, og i svarte klær. Og enda til med gitter framfor ansiktet og øynene. Eller det er bare øynene som viser. Det er helt spesielt, altså. I Afghanistan er det jo sånn, vet vi. Også, men Norea Radio, de sender også program inn i sånne områder og til sånne land. Og da var det en dame som nok hadde hørt om Jesus, og så hadde hun tatt imot Jesus. Men hun gikk fortsatt kledd sånn som de andre gjorde. Men
de som møtte hun da, spurte hva som har skjedd med deg. For øynene hennes lyste, det strålte av øynene hennes, og så klarte hun ikke å holde det skjult, altså. Hun hadde fått møte Jesus, blitt sett i frihet i den sammenhengen, og så strålte hun. Og så vet vi at, jeg vet ikke hvordan det skjedde akkurat med henne, men i mange sånne tilfeller, så ble det da sånne forfulgt, og de ble trua på livet, og kanskje er det rett og slett far eller en onkel som vil ta livet, og det skjer også at de dreper datter og sånn, fordi at de hadde sviktet islam, og det er en stor skam, og for å gjenopprette æren til familien, så må den jento, eller gutt om det var, dø. Det er sånn som ikke vi forstår. Og likevel så er det de som velger å ta imot Jesus, blir satt i frihet, og de følger han. Jeg var på et nyttårsmøte i Nordhordland Indremisjon for noen år siden. Han som sto frem og talte, han hadde et jakkemerke. Så kom det litt sol inn. Det var sol og skjein inn og strålte inn. Og solo traff dette jakkemerket og reflekterte solstrålene da, til meg som satt ned i salen. Og det var et ganske sterkt lys ut fra dette jakkemerket. Og vet du hva jeg tenkte? Han har hål i hjertet. Det er hål i hjertet hans. For det står jo om da, vet du, at Jesus, han later det skina i våre hjerte. Skal vi se hvordan det står her? At for Gud, ja, som bøg at jord skulle skina fram i mørkret, han har latt ljuset skina hjertet våre, så kunnskapen om Guds herligdom i Jesu Kristi åsyn skal lyse fram. Ja, det var sterkt for meg. Han hadde fått Jesus i hjertet, og så lyste det. Det var hål i hjertet. Og en annen, på samme møte, ja, så var det en ung jente, da var det voksen, for så vidt, men hun var ettåring i misjon, da var det, som jeg sier, reiste i misjon. Og hun kom frem og hadde et vitnesbyrd. Jeg husker ikke hva hun sa. Men hele jenta stod der og smilte og lyste og strålte. Og det gjorde et veldig inntrykk på meg, så jeg ikke glemmer. Og jeg kan si også at for snart 2 uker siden så var det en mann som leder og åpnet møte der jeg var. Og han også, jeg er ikke sikker på om han er klar over det, men han stod frem og han smilte og han lyste til han omtrent. Han strålte, ja, det han sa og det han fortalte, og takket Jesus og sånn. At det skjedde noe forunderligt, altså med sånne mennesker, som fikk tro seg frelst, tenk, jeg skal få høre Jesus til, alle mine synder er tilgitt, og så har jeg fått fred og glede i mitt hjerte, og så, ja, er det så da lyset. Jeg vet ikke hvordan du tenker om deg. Jeg vet ikke om det lyser så mye til meg heller. Men det er noe der likevel, så kanskje de andre legger merke til mer enn du er klar ved, og du tenker på. Ja, det står om Peter og Johannes, at de gjorde sånn at en lammann ble frisk, vet du. Og da var det i kraft av Jesu navn at han var blitt frisk. Men disse rådsherrene og de eldste i folket, de arresterte de og hadde de til forhør og så videre, og trua de og sa at de måtte ikke forkynne mer i Jesu navn og sånn. Men da står det i den sammenhengen at disse rådsherrene og de eldste i folket, de undrer seg over disse to karene her. De undrer seg, og kanskje det er noen som undrer seg over deg også, og ditt liv. For du er ikke sånn som de andre, kanskje. Det er noe som du bærer preg av. Og så står det, og de kjente de at de hadde vært sammen med Jesus. Må da sies om deg og meg også. At de andre hadde vært klar over det. Det er noe med han, det er noe med hun. Ja, de følger Jesus deg. Et møte med Jesus forvandler alt.
gir glød til det hjertet som var så kaldt. Den sorgfulle gledes, den svake får kraft, og gi meg et møte med Jesus. Ja, jeg las opp igjen bare vers 11 i sted. Men vi må litt videre, må ikke vi da, i teksten. Og da står det sånn, jeg kan lese opp igjen fra vers 11 da. Der står det, for Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Han oppser oss til å fornekte gudløse og verslige lyster, og til å leve sedelig og rettferdig og gudfryktig i den vera som nå er. Da er det jo sånn da, at den som har fått et livgivende møte med Jesus, skal leve som kristen her i denne verden. Og da er det at han, nåden altså, som oppser oss, opptukter oss til å leve et godt liv. Sånn. Men der skal jeg komme litt tilbake til, for jeg må si litt mer før jeg kommer inn på det. Og da tenkte jeg på noe som skjedde når Jesus var på vei til Jerusalem. Jeg tror det var hans siste vandring til Jerusalem da. Det er greit. Og det var nok mange som følte med han, som det pleide å være. Og da er det at det er en mann som oppdager det, at da kommer Jesus gående. Dette var en rådsherre. Og når han ser Jesus, så står det om han da blant annet i Markusevangeliet, kapittel 10, skal ta det kort, at han kom springende imot Jesus og fall på kne framfor han og spurte han, gode meister, hva skal jeg gjøre for å arve evigt liv? Og det er jo det viktigste spørsmålet som et menneske kan stille seg og stille, ikke sant? Og vi kunne stille det litt annerledes. Hva skal jeg gjøre for å være frelst? Eller hvordan kan jeg være frelst? Og det er jo det vi har hatt fremme om kveldene og snakket om, ikke sant? Og når mannen spør, hva skal jeg gjøre for å være frelst, eller for å arve det evige livet da, så svarer Jesus etter sånn som han er innstilt, og viser han til budene, til Guds bud. Og så forteller han noen buder, at hva han skal da gjøre. Men så sier han, alt dette har jeg holdt fra jeg var ung. Og hos Matteus står det, men hva er det da som venter meg, eller hva er det da som står att? Vet du, jeg har tenkt meg at denne mannen her, han hadde laget seg en stige ut av Guds bud. Vi kan tenke et stige med 10 trinn om du vil da. 10 bud, ikke sant? Og så hadde han reist denne stigen imot himmelen og begynt å klatre på den. Han hadde altså laget seg en himmelstige av Guds bud. Og når han sier til Jesus at han hadde holdt alle budene ifra han var ung så langt som han så det da, så er det som han ser seg selv på det nest øverste trinnet. Han hadde klatret høyt på himmelstigen sin, mente han. Men da var det at han kom ikke lenger. Og han hadde jo ikke frelsesvisshet. Han var ikke sikker på om det var nok. Og så hadde han hørt om Jesus og kallet for mester, ikke sant? Og Jesus, og det er det beste du kan gjøre. Om du er i tvil om din frelsesak, altså, og springer til Jesus og faller ned for ham, jo, da kan skjønne det. Og Jesus tar imot alle som kommer, og Jesus kan svare, vet du. Og så falt han ned for Jesus og spurte. Men det var da, han så seg selv på det nest øverste trinnet, men så kom han ikke lenger. Han vil jo så gjerne komme helt opp, helt fram til Gud, og altså være rettferdig for Gud. Da vil han. Så står det videre. Da så Jesus på han og fikk han kjær. Og han sa til han, «En ting venter du. Gå og selg alt du eier, og gjev det til de fattige, så skal du få en skatt i himmelen. Kom så og følg meg.» Men han var trist til sinns for dette ordet, og gikk sorgfull bort, for han var svært rik. Vet du hva som skjedde da? Ja, det var jo greit. Han trodde han holdt alle Guds bud.
Men han var mer glad i pengene sine og rikdommen sin og sitt rike eller fine liv enn Gud. Og når han sa han skulle selge alt og gi det til de fattige, så ville han ikke det. Og hvem var det som var i følge med Jesus? Ja, det var jo tolvmenn og syndere, og slike ville jo ikke han være sammen med. Og så ble liksom prisen for høy, og så gikk han bort. Men hva så skjedde, kan vi si egentlig da, for å være bildet med denne himmelstigen? Ja, vet du hva? Når Jesus sa dette til han, så ramlet han loddrett ned av himmelstigen sin og havnet på bar bakke. Og der hadde han alltid vært i Guds øye, og der er du også. Det hjelper ikke hvor du prøver å bale og streve for å klatre på denne himmelstigen din for å være god for Gud. Det nytter ikke det som du kan prøve hjemme. Inn på badet, greit noen båden her. Prøv inn på badet. Finn fram badevekta, og så stiger du opp på den. Og så tar du og løfter deg etter håret, sånn, og så ser du ned hvor mye lettere du blir. Sånn? Det er noen av og til på møtet som jeg ser så helt skallet. Det er ikke noen her, visst, men... Ja. Nei, du sliter heller håret av deg enn at du verte et gram lettere. Og sånn er det overfor Gud også. Det hjelper ikke, altså. Men en er egentlig på bar bakke. Og, men jeg tenker også på det, at jeg vet ikke hvordan det er, men vi bare lar slite noen kvar med denne himmelstigen vår, ikke sant? Men du er egentlig på bar bakke i forhold til Gud. Men vet du hva? Det er jo den beste plassen å være på, for det er jo hvileplassen, det er nådeplassen, der du får alt av Jesus for ingenting. Det er hvileplassen. Det er den beste plassen. Da skal du få være, da skal du få leve. For vet du, Jesus, han hadde også en sånn himmelstige. Men han klatret jo himmelstigen sin rett til topp, sånn, helt opp, og like inn til Gud, den hellige Gud, på grunn av sitt fullkomne hellige liv. Men vet du, han gjorde det ikke for sin egen del, men han gjorde det for deg og meg, og så vann Jesus den fullkomne rettferdighet du må ha i møte med Gud. Han vant det for deg, og så sier han, vær så god, det er ditt, og så får du det uten at du har fortjent det. Ja, din del er å tro det og takke, og så er du vårt rike Gud. Ja, men få hvile i det som han har gjort. Ja vel, men litt mer om denne stigen da, som vi kalte for himmelstige. For denne stigen som vi da så ofte baler med, vet du hva? Den skal du legge flat, og så skal du gå på han, ut til dine medmennesker og til din neste. For Gud har ikke bruk for dine godgjerninger, som da ble lovgjerninger, vet vi, men... Da har de som du lever iblant, de har bruk for dine gode gjerninger. En liten illustrasjon til. Vi kan se for oss korset, vet du, som Jesus da hang på, eller et kors. Da er det jo en loddrett stolpe, ikke sant? Den kan stå som et døme eller bilde på vårt forhold til Gud. Og vet du, i vårt forhold til Gud, altså den loddrette linjen, der er det bare Jesus og det som han har gjort, som teller og som gjelder. Og det holder og det gjelder for Gud, og da er det sånn at du må la det gjelde for deg også. For det holder det Jesus har gjort, og det er nok det som Jesus har gjort. Men vi har da så lett for til å tenke at jeg med mitt dårlige kristenliv ikke er god nok for Gud, og så altså begynne å klatre på denne himmelstigen igjen. Nei, da må du slutte med. Det gjelder ikke.
Det er nytteløst. Gud er ikke interessert i det. Han er bare interessert i det som Jesus har gjort. Han er fornøyd med det som han har gjort. Så la du deg dermed og nøye, så det står i en sang. For Jesus gjelder i mitt sted. Det er all min glede. Salighet og liv og fred er i ham til stede. Jesus gjelder i mitt sted. Det er ankergrunnen. Mine synders straff han led, drakk min kall til bunnen. Jesus gjelder i mitt sted for den hvite trone. Derfor skal i evighet takken til ham tone. Det er da som Jesus har gjort, du må få rekna med og holde opp for deg og tenke på å leve i. Ja, da var den loddrette linjen. Og så er det den horisontale bjelken, kan man si. Den er i korset, og den kan illustrere livet som vi lever som kristne her på jord, i forhold til våre medmennesker altså. Og her er det altså at Guds bud og formaninger gjelder da som rettesnor for kristenlivet. Og så kan vi jo tenke på Guds bud, og det er jo greit. Du skal ikke slå i hel. Og så har vi katekisme, Luthers katekisme, og da har vi forklaringen til de forskjellige bud. Og da er det jo sånn at det blir også vendt positivt, kan du si. Du skal ikke slå i hel, men hjelpe og stør den andre da, som er i nød. Altså, du skal ikke, men, sånn er det i alle budene. Du skal ikke bryte ekteskapet eller drive hor, men leve rent og sømmelig i ord og gjerninger. Du skal ikke stjele, men hjelpe andre da, til å ta vare på det de eier, og bedre levekåret deres. Sånn er det. Og du skal ikke lyge heller, men tale vel og ta alt i beste mening. Ikke sant? Sånn er det. Guds bud taler til oss. Og så har vi mange formaninger, vet du, i disse brevene som Paulus skrev til forskjellige menigheter. I Efeserbrevet 4, for eksempel, står det: «Jeg formaner dykk da, jeg som er en fange for Herrens skyld, at det ferast slik det sømmer seg for det kalle det jeg kaller meg», eller som det står i en nyere oversettelse, «at det må leve et liv som er verdig det kalle det har fått». Leve et liv som er verdig da. «Sjølve var det en gang mørke, men nå er det ljos i Herren ferast som barn av Jose.» Og så er det, i disse brevene, så er det en av beskrevet hvordan mennesker, eller hvordan de levde før de fikk høre evangeliet truse frelst. Men nå skal ikke de lenger leve slik. Og så står det: «Det har da kledd av dykk det gamle mennesket med de gjerningene det gjør, og kledd dykk i det nye mennesket, det som ble fornyet til kunnskap etter hans bilde som skapte det.» Og det er jo noe med det. Du kan jo bare se det for deg og tenke på, enten det er noen barn eller voksne som skal på en besøk eller på en fest, og du har kledd deg i beste klærne. Og da er det jo sånn at du passer litt på at ikke du søler deg til eller dette opp i en sølepytte eller et eller annet sånt. Men da er du forsiktig, og da passer du godt på klærne dine. Og det er noe med det. Vi skal ikke leve sånn som før, står det. Men vi skal, ja, vakte oss for det, og ikke leve i synd eller sånn som før. Nå er det sagt at sånne formaninger, og disse budene og formaningene, da, de er som skilt på veien. Når du er ute og kjører bil, sant? Når jeg kom kjørende også i kveld, så måtte jeg nå kjøre på skilt, det kan du veien da, men at jeg ikke kjørte imot Eikelandsosen, for eksempel, og den veien, men at jeg kom meg over Kvamskogen. Ja, stod på skiltet, ikke sant? Hva vei jeg skulle kjøre. Og så står det 50, og så står det 80 og sånn. Og så må jeg passe på å følge dette her. Og i alle fall passe på sånn at jeg ikke har vikepliktskilt, at jeg ikke kjører ut i veien hvis jeg har vikeplikt. Ja, det er jo for eksempel framfor en rundkjøring. Det er veldig viktig å følge disse trafikkreglene. Sånn skal du tenke om formaningene. Det er som skilt
eller trafikkregler da, på livets vei. Men, er det sagt, du må huske på at skiltene leverer ikke drivstoff. Nei, da må du inn og fylle, enten det er noe strøm, eller diesel, eller bensin. Ja, du må innom stasjon for å fylle på drivstoff. Og så kan vi jo spørre, hva er det som oppser oss, eller oppdreger oss, opptukter oss som kristne, som Guds barn? Er det formaningene? Er det at nå må du være sånn og sånn, og så opp med pekefingeren liksom, og skikkelig, og så ta deg sammen altså? Ja. Hva er det som oppser oss til å fornekte gudløse og verslige lyster, og til å leve sedelig og rettferdig og gudfryktig i den vera som nå er? Hva er det? Jo, det sto her. Han oppser oss. Og hva er han? Jo, det er nåden. Det er Guds nåde imot oss som er med og oppser oss til å leve rett og godt i denne verden, og ikke formaningene. Men litt nærmere inn på dette. Hva skjedde med deg når du fikk tro det frelst? Og du virkelig fikk tro det at Jesus har gjort, han har gjort, det gjelder for deg. Når det gikk opp for deg at Jesus, han er så ubegripelig glad i deg, at han var villig til å offre seg for deg på korset under Guds vrede, og at han betalte hele din syndeskyld og gjeld, og kjøpte deg til Gud med sitt blod, altså. Når da du aner litt av dette, når dette går opp for deg, at det gjelder deg og at det gjelder meg, altså, ja, hva da? Ja, da ble du så uendelig glad i Jesus, ikke sant? Tenk at han ville dø for meg og ordne min sak med Gud. Og så, den du er glad i, vil du ikke gjøre imot. Men at du gjør det, det er da en sorg for deg. Å nei, du skulle nå så absolutt ikke gjøre dette imot den og den da. Enten det er noen ektefelle eller familie, de vi har med, rundt oss og som vi er glad i. Nei, du vil jo ikke såre og være stygg med den som du er glad i. Og sånn er det overfor Jesus også. At du vil jo ikke være, gjøre han imot eller badne og lyge og styre på. Når han er så glad i deg at han var villig til å være offre for dine synder. Når du skjønner det, ja, da blir det jo sånn til at jeg, uff, nei, nå baller meg, jeg har vært så sint. Ja, men kjære Jesus, kan du tilgi meg? Jeg vil jo ikke, jeg vil jo leve rett og rent. Og så blir det som en sorg i deg. Tenk at jeg gjorde det. Nei, jeg vil jo ikke det. Og så må du altså til Jesus, for å si det sånn, og så kanskje, ja, vi sier av og til å krype til korset, men du, og så må du si det sånn som det er til han. Og kan du se i nåde til meg, tilgi meg mine feil og fall, Jesus. Og så, ja, han har sonet for dine synder, og det er grunnlaget for at du får tilgivelse. Du får ny nåde. Da synden ble stor, da ble nåden enda større, står det. Og er det sånn det? Ja, da blir du så glad i Jesus. Og så er det at du får stadig ny nåde og tilgivelse for dine synder, da knytter deg enda nærmere Jesus og gjør sånn at du slett ikke vil gjøre han imot, men at du heller vil følge han og hans vilje og gjøre det som han vil. Når det er sånn, så ja, er det sånn at du har lyst til å gjøre det som han vil. Mine føtter lett skal løpe dine ærender på jord. Hjelp meg at hver trinn kan røpe at du i mitt hjerte bor. Ja, da blir det en sånn bønn og et sukk i oss. For det skjedde nemlig noe med deg når du fikk tro det frelst og ble født på nytt. Da fikk du nemlig Guds lov og bud og hans vilje lagt inn i hjertet ditt. Sånn at hans vilje, din vilje, og det står flere plasser i salmene blant annet, at dine føresegner er min lyst og min glede, eller din lov er min lyst. Du har lyst for deg, ny lyst.
til å leve for Jesus. Dette er den pakten jeg vil gjøre med deg etter disse dager, sier Herren. Jeg vil gi lovene mine i hjertet dere og skrive dem i hugen dere. Det er forunderlig. Det står noe om det, vet du, at han vil ta ut steinhjertet og gi dem et kjøthjerte i stedet. Og så har du fått en hellig ånd i hjertet. Og da gjør jo til, da, som jeg har sagt, at du, ja, du vil ikke synde. Du vil jo ikke det. Men det er sorg for deg at du gjør det. Og så blir det en bønn om tilgivelse og nåde. Og kan jeg få leve med deg og for deg, Jesus? Og så, ja, så lev med deg. Og så er det at Jesu, hans sønns blod, får rense oss ifra all synd. Og så er det Guds nåde, og ikke formaningene, som er med å oppse oss, oppdre oss til å leve rett og godt som Guds barn i denne verden. Og så lukkes det gjerne ikke så godt for oss mange ganger. Men du må i hvert fall ikke finne på å klatre på denne himmelstigen. Men du vet, når vi gjør det likevel, ja, vi må ha ny nåde. Men vi er fornøyd med det Jesus har gjort. Men så er det ofte sånn, vi kjenner oss igjen i det som står i en sang da. Jeg ville gjerne leve et liv som likner hans. Jeg ville gjerne lyse med litt av samme glans. Men om det lite lukkes, så har jeg enda vond. Mitt liv der i Kristus, den levende Guds ånd. Ja, Jesus, lat meg alltid få ha mitt liv i deg. Ditt liv, din tru, din kjærlek, du gav det alt for meg. Her i mitt eget hjerte bare synd og mein. Men ved det verk du gjorde, er jeg fullkommen rein. Ja, vi takker deg, Jesus, for det. Takker deg for ditt frelsesverk. Takker deg for at du er en soning for syndene våre ved Faderens høyre hand, stadig. Og så på det grunnlaget får vi komme på nytt igjen og be om ny nåde og få tilgivelse. Hjelp oss alle sammen. Og tro nåden kviler i syndenes forlatelse, finner kvileplassen ved korsets fot hos Jesus. Og så at din kjærlighet til meg, til oss, kunne varme våre hjerte og gjøre oss ivrige for deg og din sak, så vi kan leve for deg, deg til ære og de andre til gagn. Amen.